Hei og velkommen til episode 4 av Game Dev Tycoon. I det forrige episode så lagde vi Ninja Rats og solgte det for nesten 200.000. Og skal vi se hva vi skal fortsette med nå. Vi researcha vel fashion i forrige episode, tror jeg. Så vi kan prøve å... Hva var det for noe? Casual games. Ja, vi kan prøve å develop new game. Og så... fashion. Simulation, sikkert. Fashion. PC. Kan vi sikkert bare kalle det Barbie. Barbies. Fashion. Young. Young. Nei, vi tar... Everyone. Next. Hva skal vi... Får vi se... Vi får ta lite story request. Ja. Det er den der vi skulle ha ventet på til han kom, og så tatt for young audiences. Vi har laget i hvert fall mye simulatorspill nå, i hvert fall. Grafikk. Design. Ja. Det er mye bugs nå, Black Trout. Vi får satse på den. Der ja. Få en til på design nå da. Kom igjen da. Kom igjen. Nei, det kan ikke. Der ja. Sånn. Får vi se. Hvordan fashion-spillet blir tatt imot. The game developers to market their upcoming games. Så vi searcher det også da, så vi kan... Da får vi bygd opp mer av spillet våre da også, for å få mer salg. Får vi se. Åh! 9! 8! Gir til da. Det er 7. 9. Der ja. Dette er bra. Den er jeg veldig fornøyd med. Det er så veldig bra, vet du. Well done, your game Barbies fashion has been your best game ever been published by your company. It's been scored 8.25. Da får vi ta Generate Game Report. Fashion and simulation is a great combination. Gameplay seems to be very important for this type of game. If you have more than 1 million cash, you will be able to move to next level.
This might sound a lot, but don't worry. Once you release a hit game, you will be will get to this amount easily. Vienna, creator of the Master Race console, has announced the Vienna Gear, a portable console to directly compete against the Game Link from Nintendo. A spokesperson for the company said, unlike similar devices on the market, which don't come close to gaming consoles, the Vienna Gear has basically the full power of the Master Race. Expect that you can take it with you. Except the Vienna Gear also has a full color screen. Will this device topple the gambling that we will see? The Vienna Gear will debut in 2 months. Research. I can't tell research marketing. Bra profit på Barbie's fashion nå. Over 200,000. Research. New topic. Dance. Ja. Solgte for 266,000. Det er bra. Da var Vienna Gear på markedet i hvert fall. Hva kan vi research new topic? Fantasy. Nei, vi tar og lager oss et spill nå ut fra dette. And develop new game. Vi vil pick topic. Dance. Det blir vel simulation det også. Nintendo. Dance. Everyone, next. Prøve å tweake det litt, bare for å se om vi kan overgå fashion. Jeg tror jeg ikke vi klarer, når vi får et såpass bra spill, så er det vel ikke store sannsynligheter, så vi klarer det rett etterpå også. Dance beat må være bra musikk også. Bra med bugs nå. Ja, vi får ikke noe mer. Da får vi bare se da. Ja, da er det mye level ups her i hvert fall. Release game. Da får vi se. 7 og 8. Ja, det var ganske bra etterfølger dette også. Godore er bankrupt. Konkurs.
Ja, da både Grappingtosh og Commodore 64 borte. Jeg har egentlig laget det på PC, men for det her er det samme simulatorspill. Det er bra på PC. Research, new topic, fantasy. Jeg fikk én fan som var over 1000 fans. 15 000. Da kan vi research, new topic, UFO. Er det noe mer vi kan... Nei, vi tar... Vi må ha 50 for å researche den. Spare til det, da. Vi kan ta find a contract work. Prøve den. Vi prøver. Det er mye, men... Jeg tenkte jeg skulle gjort en sånn kontrakt for å få opp research på den nå. Gamer Pride Magazine would like to you to give an interview as a part of new stars in the game industry. Extra promote the games industry and upcoming game development. It's a big part of their project to promote gaming and help developers to get better attention. Do you accept this offer? If yes, decide what topic you would like to discuss. My dreams. To find a golden solution that will push your company and maybe the whole gaming industry into the next level. You say that right now this is a great time to grow since the game business is relatively new. You hope that in 4 or 5 years the company will grow and you will be able to work on more ambition projects. Can predict the future of game industry. You answer that only good God knows what future might bring. Nei, ikke klø deg i hodet, da. Kom igjen, da. Nei. Bare fordi han hadde klødd seg i hodet, så klarte vi det ikke. Nei, jeg må spare til 50 til den der. Vi kan prøve en kontrakt til, da. Find contract. Prøver vi den. Bare kan begynne å klø seg i huet, så skal dette gå bra, det. Ja, så begynner det å klø seg i huet. Da gikk det ikke dette heller. Det er jo rett før det hver gang. Ja. Da tar vi opp og produserer et nytt spill. Vi produserer fantasy. Adventure. PC. Det tar vi for Mage. Starting and Fancy. Send for Final Fantasy. Starting Fantasy. Next. Det vil fortsette med 2D. Så får vi nye story and quest, liten sånn, engine, ja.
spille. Dialogues er viktige adventures i hvert fall. Level design. Ah, jeg er vel ikke så viktig der. World design. Sånn. Ja, da får basic sounds på en lille lyd. Rumble at your company is developing a game for the major audience. Be willing to give an intro about this. Give interview. Kanskje vi skal prøve litt marketing vi også. Vi har ikke så mye, så vi kan jo gi prøve med 50.000 for eksempel. Ja. I think that players are looking for more major content in the game, and we are willing to take a risk to give it to them. We have more comment. We are curious to see how the market will react to these games. Må la bøksa bli ferdig. On. Finish. New record på design. Det er da Black Cloud level 3. Release game. Da får vi se da, game review. The first reviews for our newly released game, Starting Fantasy, came in. Men det må dere vente til neste episode før dere får se. Så da ses vi i neste episode. Takk for nå.